Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Gro. Og det er mat på mandag, nå som vi sier at vi skal lage mat. Men jeg synes det hadde vært veldig kult om begge to kunne vært på kamera i dag, så derfor har vi satt oss her. For vi skal bare sette sammen en salat, og det klarer vi uten varmeplater og sånne ting. Det vi måtte steke, det har vi allerede stekt i ovnen. Det er også litt vanskelig å få vist dere ingrediensene sånn som vi pleier, så vi bare holder opp og viser dere. Vi begynner med det som skal i dressingen. Da har du sweet chilisaus og rømme. Vi trenger ikke hele begeret, eller hele flaska for den saks skyld. I salaten så skal vi ha selvfølgelig da salat. Vi bruker crispy salat. Så har vi litt agurk og søtpaprika, og vi har passet på at vi har skylt og vasket grønnsakene godt før vi skal bruke dem. Guro har noen granateplefrø, er det det heter? Kjerner. Kjerner. Som hun skal ha over sin salat. Jeg synes ikke det er veldig godt, så jeg skal ikke ha det på min. Jeg har fått helt illa. Så har vi litt panerte tigerreker fra Rema. De kjøper vi frosne, og de er ferdig panerte. Og så skal de bare 20 minutter om, og så skal du snu dem halvveis. Kjempeenkelt, og de er kjempegode. Og vi har en avokado og en mango som vi også skal kutte opp og ha i salaten. Og det er det første du må gjøre, er jo å kutte opp alt sammen. Ja, jeg skal få lov til å rive salaten og sånn, mens jeg skjærer opp mangoen. Vi liker også å skrelle agurken før vi har den opp i salaten. Mangoen skjærer jeg bare i små biter. Jeg har fått helt dilla på å ha det i salat. Eller til middag generelt, liksom sånn. Men jeg trodde ikke jeg likte mango, jeg. Det gjorde ikke jeg heller en lang, lang stund. Men jeg gjør det også bare sånn. Det er jo kjempefrist og godt, så det er jo godt. Ikke bare i salat, hadde jeg på å si, men sånn. Bare sitte og spise mango er kjempegodt. Når vi skulle sette sammen den salaten her, så var jeg litt sånn at jeg prøvde å finne ting jeg ville ha i salaten som var i forskjellig farge. Jeg synes det er noe av det som er innbydende med salat, er hvis det er masse forskjellige farger. Og vær forsiktig når man deler opp avokadoen, så ikke man skjærer seg. Ikke bruk kniven til å ta ut steinen i hvert fall. Nei, det har vi lært the hard way. Når vi skal lage dressingen, så tar vi bare to ganske store spiseskjer med rømme. Jeg blander salaten så lenge. Ja. Vi er flink. Og så tar vi opp i så mye sweet chili saus som vi har lyst på. Det lønner seg at det er litt mer sweet chili saus enn rømme. Og så bare rører man. Og så er det en enkel og fin dressing. Og så har vi en enkel og fin salat ved siden av. Nå kan du legge rekene på toppen, eller du kan servere rekene ved siden av hvis man vil det. Vi har ikke tatt med noe å spise av, men det trenger vi ikke, eller? Nei. Vi skal spise med noe. Kan bare legge på noen, ikke sant? Sånn, åh, se så fancy salaten vår er, sånn. Og så kan man ha resten som man kan servere ved siden av. Da skal jeg og Guro spise lunsj. Det var en enkel og grei salat. Tusen takk for at dere så på. Vi håper dere har en kjempefin sommer. Dette er sommersalat. Ja, det er det. Ja. Fin sommersalat. Så hvorfor man tilsetter mango, så kan man kalle det sommersalat. Send oss gjerne et bilde, eller legg en kommentar og fortell oss hva dere synes hvis dere tester salaten. Og så ses vi på onsdag. Ha det!